Hei alle sammen, og velkommen til denne femte samtalen vi har her på Nasjonalbiblioteket om pest og pandemier i samlingene våre. Bakgrunnen er selvsagt covid-19 eller korona, som har lammet verden i snart et år. Men den bakgrunnen for at vi gjør det, er at vi holder nasjonens hukommelse, og i vår samling så finner du spor av hvordan mennesker i Norge har forholdt seg til pest, til pandemier og til sykdom gjennom hele vår historie. Og nå, mot slutten, skal vi bevege oss mot det som peker mot det moderne helsevesenet. På mange måter mot der vi er i dag, hvor det er helt åpenbart når vi blir truffet av en sykdom, sånn som covid-19, at det er et offentlig anliggende å gjøre noe med det, at det er et felles ansvar. Vi har allerede sett at under svart døden og tidligere tider hadde ikke nødvendigvis vært så, men nå skal vi ta for oss perioden fra koleraen til spanske syker, veien fra 1830 til 1920-1930-tallet. Og med meg her så har jeg Siv Frøydis Berg, som er idehistoriker og forskningsbibliotekar her på Nasjonalbiblioteket. Og Siv Frøydis er en av landets fremste eksperter på nettopp dette forholdet mellom sykdom, ideologi og institusjoner i et samfunn. Så da, Siv, tenkte jeg at vi skulle starte, i stedet for å ha tatt med mye materiale, men hvis vi ser rent overordnet på dette fra koleraen til spanske syker, så er det jo på et tidspunkt hvor man begynner å behandle sykdom, og bygge etter hvert institusjoner, som jeg har vært inne på tidligere, for det. Hvis du skulle starte helt tilbake i koleraen, hva er det man gjør når man begynner å se på sykdom som noe som et felles ansvar? Ja, altså det første man gjør er jo å prøve å samle inn informasjon om sykdommen. Man får informasjon fra legestanden andre steder fra. Koleraen kom østfra, altså fra Asia, spredte seg til Russland, og man tok imot rapporter. Norge var ganske godt oppdatert på det europeiske medisinske feltet, så rapporter om hva slags fenomen det her var, var man veldig opptatt av. Beskrivelser av sykdommen, hvordan den forløp seg, hvordan symptomene var, og selvfølgelig også hva man kunne gjøre med det. Var det noe man kunne gjøre for å helbrede det? Hvordan skulle man, og det var det viktigste, hvordan skulle man forhindre at det spredte seg eller unngå smitten? Og da er det selvfølgelig opplysning som var det viktigste. Samle inn informasjon og spre det ut til flest. Og for de som ikke vet det, så altså, koleraen er en sykdom som for så vidt finnes enda, men som dukker opp da, i veldig stor grad på 1830, 1840, 1850-tallet. Den kom i bølger til byer i Europa, hele land. Danmark er stengt av en lengre periode, Bergen er stengt av, Norge, Oslo, Kristiania blir truffet og så videre. Og det dekkes i avisene. En kan gå inn i avissamlingen vår og lese om koleraen rundt omkring og hva som skjer med den. Men det du sier her, Siv, er at vi er i en situasjon som egentlig ligner på det vi er på korona nå. De vet at det er en sykdom, de vet at det er smittsomt. Og de er forberedt. Og de er forberedt, men de har ingen kur. Stemmer ikke det? Ingen kur. Ingen kur. Det har man ikke. Men man har jo noen ideer om både hva det skyldes og hva man kan gjøre. Og det at de er forberedt før pandemiene slår til i Norge, altså den første da rundt 1830, de har jo hørt varsler. Det var, det var en runde i Europa noen ti år før den kom ikke til Norge. Andre gangen så var man jo forberedt. Så to år før pandemien rammet, altså koleraen kom til Norge, så var det en sentralkommisjon som var nedsatt. For å nettopp, altså ledet av Tulstrup og Holst, altså to sentrale leger i Oslo, ja. Hvor de da satte ned kommisjoner rundt omkring i alle landets kjøpsteder som skulle rapportere inn. Det er jo noe vitenskapelig over dette du beskriver her. Altså, du beskriver at man kartlegger sykdommen, man er forberedt på det, man beskriver den og så videre. Men når man da angriper dette med noe tilsynelatende vitenskapelig, i alle fall sett fra mitt ståsted, og systematikk ikke minst. Men hadde de noen forestillinger om hva sykdommen var og hvor han kom fra, om årsaken til sykdommen? Ja, altså du tenker på smitteteoriene bak. Vi kommer tilbake til det politiske, selvfølgelig medisinske. Men altså det var jo noe av det som var veldig interessant med koleraen. Altså man har to ulike sykdomsoppfatninger, altså om sykdommen oppstår spontant, eller om den er kommet med smitte, at den er importert. Der var altså den rådende holdningen, særlig da for disse sentrale Oslo-legene, Holst og Tulstrup, så
tenkte de at sykdommen skyldes miasmata, altså et stoff som et smittestoff som fantes, men som utviklet seg da i i under spesielle omgivelser, altså knyttet til naturen, altså utdunstninger, stillestående vann, skitt, altså fantes i arbeiderkvarterene, små boliger. Det her kommer litt senere, nå foregriper jeg litt, for undersøkelsene kommer, særlig i England, men at det har smittestoffer utvikles i sammen med disse altså omgivelsene. Altså både trykk fra bakken og atmosfæriske trykk, det kunne knyttes til årstider. Det var flere faktorer som spilte inn, men da knyttet til naturen. Og smittestoffet, om det var noe som kunne overføres fra menneske til menneske, altså en slags kontagianisme, det var jo der også, men man hadde jo ikke noe man hadde jo ikke noen bevis som man fant senere, men det som er interessant er at begge disse to forestillingene, den ene høres jo helt merkelig ut i vår tid, at det var et sånt usynlig smittestoff som kunne liksom tilskrives også politiske ting og nesten hva som helst, at det hadde så stor innflytelse, men det hadde det, og det var ikke så ulikt det andre heller. Men det de var enige om var jo at man måtte gjøre noe for å bekjempe det. Det var forhandlinger hele veien. Så du sier at, altså, hvis jeg forstår dette riktig, så er det sånn at de har skjønt at det er smittsomt på en eller annen måte. At de har skjønt at det oppstår i kluster eller plasser hvor dette utvikler seg. Og så denne miasmeteorien som du snakker om, det baserer seg på at det kan være oppstå nærmest spontant i naturen, eller som et resultat av dårlig renhold i enkelte arbeiderområder, eller skitt, eller myr, eller vatten, eller sånn. Altså smittestoff, altså det er ikke nødvendigvis, altså det er noe som forårsaker sykdommen. Aha. Men dette noe, om det er smittsomt og kan overføres fra person til person, om det er noe levende som kan overføres til annet liv, eller om det oppstår spontant. Det er diskusjonen, ja. Mm. Og de som er at det kan oppstå spontant, de kan ligge de da også nærmere de som ville mente at dette var Guds straff en gang i tiden på andre ting, altså at det er noe du selv påført, eller er det en helt annen verden nå? Det er en annen verden, det her er vitenskapelig. Så du har kommet inn i vitenskapen, ja. Nettopp. Ja. Og det her er jo teorier som kan føres tilbake til Hippokrates, altså det her er lange, lange, lange medisinske tradisjoner som egentlig først utfordres, altså til antikken først utfordres rundt 1850. Nettopp ved kolera. Og så ser du den andre teorien er smitte blant fra folk til folk, altså jeg kom bort i deg, smitten går videre mellom mennesker. Hva tid vinner den fram? Altså diskusjonene begynner jo rundt 1850, der har du noen leger, altså leger i Kristiansand og i Bergen, for da begynner man jo, altså jeg nevnte disse kommisjonene som ville ha innrapporteringer om hvordan sykdommen oppførte seg, men man fikk jo etter hvert da et grunnlag til å vurdere sykdommen på nytt, da, følge spora, smitter det. Ja, det er ganske lokalt. Er det knyttet til, altså det er et eller annet som smitter, ja. Mm. Og diskusjonen som en var i, altså en lege som holdt til i Oslo, han sa, ok, ostindiske, like så lite som ostindiske planter kan vokse fritt på Grønland, så tror jeg heller ikke at kolerasmitten oppstår spontant der. Nei. Han mente den var innført, ja. Og det mente jo også en Bergens lege. Men disse diskusjonene, for jeg ser at du har tatt med deg mye materiale, altså, foregår den offentlige diskusjonen om dette? Ja, det gjør det, men mest i tidsskrifter og legeforeninger som også oppstod på den tiden her. Det her var viktige arenaer hvor man diskuterte årsakene til det her. Og jeg har med meg aktstykker angående kolera. Her er fra epidemien i Kristiania i 1850. Også da utgitt av kolerakommisjonen. Her er det rapporter om, ikke sant? Her ser du termometer er beskrevet. Altså her får man inn all mulig informasjon om forhold som kan ha noe med sykene å gjøre. Men det er også rapporter om antall døde, klasse, hvor det befinner seg, sånne ting som det.
Og diskusjonene, de mer teoretiske diskusjonene om miasmer og, og kolera, for, altså første beskrivelsen av kolera i store beskrivelsen er i Eir, et tidsskrift, medisinsk tidsskrift fra 1831. Mm. Avisene trykte også disse tingene, og en interessant lege, Ferdinand Ernst Nockmann, han skrev mer i avisene enn han gjorde i disse tidsskriftene. Ja. Så han trykte noe der også, men han ville da ut til folk, for han var veldig innstilt på å overbevise befolkningen om at dette her skyldes smitte, og tiltakene må tas. Konkret. Og det er noe av det interessante, hvis man da ser på den tidslinjen som nå heter NBNO-epidemien man har lagt ut, og, og går inn og kikker på koleraperioden i avisene, så er det en del ting som, som er blitt, media er blitt kritisert for i dag, og fortsatt kritiseres for nå, som en slags sånn, en, ny sosial medieverden, hvor mediene rapporterer om hvor mange smitter, hvor mange syke, hvor mange døde hver dag i Kafferen by, hva har skjedd i Moss, hvor mange i Fredrikstad, og så videre. Men hvis man går inn og leser disse avisene, fra da 1830 til 1850, de forskjellige kolerautbruddene, så er det helt likt. Der er det oversiktet. Så mange er, inn, er lagt inn på hospital i Ålesund, så mange er døde i Fredrikstad, så mange er smittet i Stavanger hver dag. I statistikk, på fremsiden. Så det er jo åpenbart, en, altså, som du peker på, en vitenskapelig samtale, men det er jo en offentlighet som er opptatt av dette. Mm. Absolutt. Men på veien da, fra dette til i dag, for nå snakker man om medisinske årsaker, ikke sant? Og man finner jo etter hvert de medisinske årsakerne funnet på, man konstaterer smitte. Samme skjer med det samme etter hvert tuberkulose, lepra. Altså man finner jo etter hvert ulike både årsaker til sykdom og, og vitenskapelige metoder til å bekjempe sykdom. Vaksine, antibiotika. Og det er den ene siden av det, men den andre siden er at i hvert fall for meg da, hvis jeg blir syk, eller ungene mine syke, eller mor min, eller far min, eller noen andre rundt meg, eller hvis du skulle dette om nå, så henvender jeg meg jo umiddelbart til et helsevesen. Mm. Og til et sykehus, som jeg forventer, i hvert fall i Norge, ta vare på dette. Er det noen altså, hvordan går veien fra på en måte, kartleggingen av koleraen til der vi er i dag? Hva vil du si er liksom, de avgjørende punktene? Det er mange avgjørende punkter og mange linjer man kan trekke. Men altså, man bygger jo opp et helsevesen gjennom forståelsen av at det er det offentlige ansvar, altså det offentlige som skal ta ansvar for befolkningens helse, det er en forestilling som endrer seg fra altså, hvor mye skal staten gripe inn i individets frihet? Ikke sant? Du får tuberkuloseloven, lepraloven, da er vi oppe på 1870-tallet, hvor det pålegges den syke å behandles. Ikke sant? Du griper inn tvangsbehandling. Det er jo noen av diskusjonene allerede på 30-tallet. Hvor langt inn skal staten gripe? Med karantener og sånn også. Hvor langt skal man... Men altså, hvor langt skal man gå inn i det private, og hvordan skal man oppdra befolkningen til å nærmest ville det her selv. Du snakker om avisene, altså dødstallene soda, men der står jo også smitteregler som vi ville gjenkjenne det som i dag, ikke sant? Altså vaske hender, unngå å spise råtten frukt, altså som i hvert fall i forhold til koleraen så var det jo en del ting man tenkte ikke var bra, ikke sant? Ja. Altså, og for all del ikke drikke for mye alkohol, sånne ting, men du skulle unngå krydderier, sterke ting som kunne på en måte sette magen i ulage, sånn at du var dårlig forberedt. Du skulle unngå å være trist og lei deg, for eksempel. Altså, ja, altså, noen smitteregler vi kjenner igjen, og noen vi kanskje ikke har sett så mye av. Man skulle på en måte være litt robust, på mange måter, fysisk og psykisk. Ja. Og det var det man hadde. Man hadde på en måte forebygging, men renslighet var jo noe som på en måte vokste fram som viktigere og viktigere. Altså hygienen. Hygienefaget er jo på en måte det som blir løsningen. Ernst Lockmann, som jeg nevnte tidligere, altså, han mente at etter koleraen så var det kun hygienen som sto igjen. Og sammen med hygienen, altså man kaller det sanitærbevegelsen, det her skjer samtidig som at landet bygges ut, det er en voldsom befolkningsvekst, urbanisering, industrialisering, folk flytter inn i byer, det blir tette, trange boforhold, og renslighet, smitte, sykdom knyttes, altså sykdommen knyttes til det urenslige og møkkete og trangbodde. Du sa et ord der, du sa sanitærbevegelsen. Ja. Hva er det for noe?
Altså det jo på en måte den renovasjonsbevegelsen da. Du spurte om hva samfunnet gjør når man på en måte retter seg, altså begynner å bli et helsevesen. Altså vannforsyninger, ikke sant? Ja, altså kloakkanlegg, sånne ting som det. Små, trange arbeiderstrøk blir tatt bort, man lager litt større veier, man prøver å liksom åpne opp for lys og luft. Og lufta jo... For jeg husker noe når du sier sånn litt her da, og sånn at Tomis husker noe som jeg aldri har skjønt helt, eller skjønt helt når jeg var liten, for det, da snakket man liksom om kvinnesaker, ikke sant? Også blant de organisasjonene som var kvinneorganisasjoner, så var det noe som heter Norske Kvinners Sanitærforbund, eller noe sånt, stemmer ikke det? Ja. Og det var veldig gammeldags. Ja. Men hva var det? Er dette en del av dette? Ja, det kan du si, det en forlengelse av det. Altså, Norske Kvinners Sanitetsforening, det oppstod egentlig som en forberedelse til en eventuell krig mot Sverige, at man skulle på en måte... det var krigssykepleier, at man skulle være klare til... Man skulle være klare å kunne oppdra kvinner til å drømme, eller lære kvinner i førstehjelp og sånne ting. Men det ble veldig fort tuberkulosesaken som ble deres anliggende. Akkurat. Ja. Og så fra krig til tuberkulose. Ja. Og krigsmetaforene kom jo inn i tuberkulosespråket ganske fort, ikke sant? Altså, det var invasjon av bakterier, de skulle bekjempes. Ah, jeg skriver mye interessant om det, da. Akkurat. Ja, mm. Så kvinnene gikk jo inn der og bekjempet, og det som også er interessant her er at det, altså, institusjonen er en ting, vitenskapen er en ting, politikken er noe annet, men det her var, hygienebevegelsen gikk langt inn i folks private sfærer, og det som er kalt for det lille livet. Ja. Altså, man går inn og oppdrar folk, og disiplinerer folk til å tenke sunnhet og renslighet for å unngå smitte. Så det var prekært, og det var jo kvinnene som tok den største jobben med alt dette arbeidet. Alt det arbeidet, om det var enten var å vaske huset, eller sørge for at ungerne vaste seg, eller sikre at kjøkkenet var renstrykt og lage maten, at luftekler, alt dette er kvinnearbeid. Helt åpenbart, og det er også kvinneforeninger men, som driver det som du er inne på. Men når du sier de eller vi går inn i det private, hvem er de i dette? Er det staten, eller er det legene, er det sykehuset? Hvem er det handlende subjektet her? Det er jo mye, mye legene som driver fram det her. Man kaller det en sånn slags vitenskapeliggjøring av perioden også, fordi at det, altså fra de første sunnhetskommisjonene som var politidrevet, så ble det jo de ble legestyrt. Mm. Når sunnhetsloven kom i 1860, så ble disse sunnhetskommisjonene som ble opprettet i forbindelse med koleraen, de ble permanente. Mm. Men de ble alltid ledet av en lege. Nettopp. Så legene kommer inn som ekspertisen, som gir råd. Og det har det jo vært hele veien, men nå blir det institusjonalisert. Ja. Så legene får en sterk rolle, og de blir flere, ja. Og de får uformell utdannelse, ikke sant? Institusjonene, universitetsinstitusjonene også vokser frem. Sånn. Når vi ser på sykdom sånn som dette, så er det jo helt åpenbart at sykdommen også har et klasseperspektiv. Og vi har tidligere kikket på sanatoriene, på hvordan de startet som høyfjellshotell, hvor man behandler tuberkulose, ja, men også det man kaller lungesvakhet generelt, og svake nerver, og hvor veien fra ferie på et sanatorium i Schweiz eller i Norge kontra behandling er veldig kort for overklassen, altså det er en slags sånn mellomting. Men hvordan disse utvikler seg etter hvert som de blir statlige til mindre og mindre luksuriøse steder, men også plasser som behandler fattige sykdom. Og dette klasseperspektivet på sykdommen, hva tid dukker det opp, og hvordan utspiller det seg? Ja, altså det er jo en grein innenfor medisinen som kalles sosialmedisin, og som på en måte overtar etter hygienefaget. Ikke sant? Det blir institusjonalisert, men det virker i samfunnet. Og der har du en som heter Carl Schütz, og du har etter hvert også Carl Evang, og det sosialistiske legers forening, som årsaken til sykdom plasseres i de sosiale forhold. Men ikke så mye bare lenger i det sanitære, men man knytter også det sanitære eksplisitt til for eksempel kosthold i fattigdomskvarter, som Carl Evang, han hadde en undersøkelse på det på 30-tallet, forbindelsen mellom sykdom og kosthold. Andre har undersøkt forbindelsen mellom sykdom og boliger. Og det her var jo ikke åpenbare forbindelser. Nei. Det var ikke sånn at man tenkte at dette henger sammen. Mm. For det her måtte man bevise, og det var svære diskusjoner i de samme selskapene som diskuterte miasmeteorien og andre. Man skulle
skulle fremlegge de her vitenskapelige. Men det som skjer at politikken også blir vitenskapelig gjort i den perioden, at man begynner å, i hvert fall sånn som med Evang og Sosialistiske Legers Forening. Det her en internasjonal bevegelse som begynner før Evang etablerer sin i 1930. Men her det jo da at årsakene, altså han sier, det finnes ikke en sykdom som ikke har sin årsak i de sosiale forhold. Og da mener han også politisk, ikke sant? Altså grunnen til at det finnes svarte fattigdomskvarterer jo at At det finnes fattigdom. At det finnes fattigdom, og hva grunnen til det? Jo, det det kapitalistiske systemet. Så der på en måte i siste instans løsningen revolusjon. Så dermed så får du igjen da en litt tung sammenblanding av samfunn og medisin, men fra et... mens du kan si at den gamle teorien var at det var den dårlige levneden, dårlig moral, eller dårlig levne, eller dårlig oppførsel eller, hos de som ble syke, og så at de fattige som gjorde at de ble syke, så har du her det motsatte, altså kapitalismen eller klassesamfunnet, undertrykkingen gjør at fattige arbeiderklassen utsettes for sykdom på en annen måte enn de andre. Og man må endre det for å endre sykdomsbildet. Ja, og da skjer en politisering av vitenskapen også, ikke sant? Altså du får den der sammenblandingen enda tydeligere, og der var jo også stridens eple på samme måten som det tidligere var. Hvor mye skal man gripe inn i individets frihet? Og her det jo staten som er. Og så kan du si at egentlig fra 1830 og de koleraforberedende kommisjonene i Norge som forberedes på det første utbruddet, og egentlig frem til koronaen i dag og hytteforbud, og hva skal man gjøre, og hva får en reise på ferie og så videre, så går det også en rød tråd i spørsmålet om individ kontra samfunn. Hvor mye kan man pålegge et individ og begrense seg av hensyn til et fellesskap? Hvis folk vil se etter spor av disse diskusjonene og utviklingen i samlingen vår, hvor vil du peke de hen da? Og det så mange spor, fordi at nettopp som vi har snakket om, det her noe som angår både det vitenskapelige, det politiske, det sosiale liv, det kulturelle liv, ikke minst. Altså, vi har litteraturen, jeg tok med førsteutgaven av Christian Krogs Albertine, hvor sykdommen beskrives like etter Koks oppdagelse av tuberkulpasillen, som bittesmå dyr. Når Edvard legger seg mot veggen og hoster mot veggen, så spør Albertine, hvorfor hoster du mot veggen, Edvard? Så sier han at det er sånne små dyr han har hørt om som kan smitte og invadere henne også hvis hun får det i seg. Så det blir tatt opp i litteraturen, det blir tatt opp i skillingsviser. Vi husker i en seng på hospitalet, for eksempel. Det blir sunget, og det er jo lidelse, så det er jo, litteraturen har jo mye, men reklamestoff, altså vi har sanatorien, noen var fine, en glittre sanatorium. Her det fine bilder av flott natur, helbrede natur. Vi har frimerker, tubfrim, altså spor etter disse organisasjonenes store innsats for å bekjempe tuberkulosen. Julefrimerker, julemerker. Og vi har leveregler, ikke sant? Altså oppslag som ble trykt i aviser og sendt rundt. Her står det død over fluene. Ja. Hva var det man tenkte kunne bære med seg smitte? Altså fluer, rotter var jo også en annen ting. Det var en svær rottekrig. Men her står det jo altså, du må være veldig forsiktig for det er skjørt. Fluen kan og bør utryddes. Det den verste smittebærer. Den roter i alt svineri, oppspytt fra tuberkulose, uttømmelser, fra pasienter med smittsomme sykdommer. Derfor død over alle fluer. Dette er jo litt sånn Mao drep alle spurvene aktivt. Ja, det er jo totalitært, ikke sant? Ja. Og også da med en helt annen forståelse av hvordan... Det er ikke så god økologi i dette. Nei. Det er ikke tenkt så mye på de andre rollene fluene har. Men her det altså noen av sporene av framveksten av det moderne helsevesenet. Ja. Og så har vi jo motstemmer også, altså steder hvor man skriver om sykdommen på andre måter enn det vitenskapelige. Det har jo vært snakk om sykdom som straff og sånn, og vi har jo en liten sånn raritet her som gøy å vise fram da, kanskje. Et himmelbrev. Det kjenner jeg jo fra mye lenger tilbake i tiden enn dette, men er dette fra 1800-tallet? Det her trykt i 1853 i Drammen.
Boktrykker Wulfsberg, han hadde trykt opp himmelbrev mange ganger. Han. Det brev som sendt fra Gud, skrevet av Gud angivelig, og spredt over hele Nord-Europa som et slags kjedebrev, trykt og i skriftlig form. Og det advarsler mot... altså hvis man ikke omvender seg, så kan de verste straffer skje. Det en veldig kjent formel. Men her det... Altså teksten den samme som har vært i nesten 300 år. Ja. Men det denne gangen så står det jo, altså her står det som det pleier å gjøre, at det, hvis man ikke omvender seg, så den som legger seg syk, frisk om aftenen skal være død om morgenen. Og denne typen overtro ble slått hardt ned på nettopp i 1853. Det var altså Wulfsberg trykte det her i Drammen, samme sted som koleraepidemien slo til. Akkurat. Og blir dette da inndratt, det du sier? Ja. Så i 1853 så kan vi gjennom dette se at den forklaringen som vi ser på altertavler, i bibler og kan lese opp gjennom hele den kristne boken, nemlig at pesten er Guds svøpe, altså en Guds straff, og at det at du legger deg sovende, frisk og dør, våkner opp, eller ikke våkner opp på morgenen, men dør, det er Guds straff. Og det var det her, men når man i 1853 trykker det, når du har en kolera som rammer, og du har begynt å få en vitenskap litt rundt det, så griper altså kongemakten inn og sier at dette kan vi ikke spre. Politiet beslagla et eksemplar, og avisene skrev om det, og skrev at en fyr som Wulfsberg driver og utnytter folks overtro i en så prøvet tid. Så her vet man at det har blitt overtro. Altså her vet man at det i hvert fall offisielt har blitt overtro. Ja. Men siden han trykker det, så må det antageligvis være mange som tror det fortsatt. Ja, og han har gjort det mange ganger før. Men det ender i høyesterett, altså en rettssak som pågår i mange år, og han blir nesten dømt fra gård og grunn også. For en kjempebot, både han og han som kom med brevet for å trykke det opp i utgangspunktet. Forskningsbibliotekar og idehistoriker Siv Frøydis Berg, tusen takk for tiden din. Her altså et lite utvalg av de kildene som Siv Frøydis har snakket om. Hvis dere går inn på nb.no/epidemier, så vil dere finne dette og mye, mye mer i en tidslinje hvor dere kan lese dere gjennom epidemiens historie sett gjennom Nasjonalbibliotekets samlinger.